Ja da. Premieoppgaven, der starter vi. Og her har deltakerne altså med seg en gjenstand som de mener innfrir kriteriene som du da har gitt. Og den som løser det best får 5 poeng, og den som vinner hele programmet i dag får med seg alle gjenstandene hjem, eller hvor de vil. Ja, og i dag så ba jeg dere om å ta med noe du mener gjør deg tøff. Og da tenker jeg at jeg vil begynne med Karin. Ja, det er helt greit. Yes! Ja. Ja. Dette er da en pil og bue, ja, som dere ser, som jeg har laget helt selv. Oi, oi, oi! Ja. Wow. Ja, ja, ja. Og hvorfor det, lurer dere kanskje på da? Absolutt. Ja. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Ja. Og det var fordi at jeg datet en fyr som syntes at det var veldig gøy. Så det er bare gode minner, men det har gjort meg ordentlig tøff. Ja. Mentalt tøff. Å, mentalt tøff. Jeg sier mye nei nå. Ja, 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 nettopp. Til okay. Mennene. Flott. Det er ikke feil, det er ikke feil. Leo, ja, har du med? Jeg vet ikke om det gjør meg så tøff nå lenger på en måte. Men jeg syntes det var tøft før, for det var så få som hadde det på en måte. Okay. Det var bare gamle folk i Balkan, og kanskje folk du må passe deg for som lurer deg, og folk langt unna som hadde gulltenner og sånn. Så jeg måtte langt vekk. Jeg måtte langt vekk og få meg en ego. Og jeg har ikke så mye bruk for den, for jeg fant ut... Jeg bruker ikke så mye tenner på en måte. Men den er din. Jeg måtte liksom overdrive. Hei, går det bra med... Jeg måtte liksom gjøre for mye ut av trynet mitt når jeg hadde de. Ja. Og det er en lettelse å gi det fra seg på en måte. Hva er det? Det er avstøpningen min. Det er din avstøpning. Man får den med. Kan du ta den på? Man får jo lyst til å se dem på. Ja, du kan ta den på. Men kan du ta den på? Jeg kan ta den på, men ikke du. Nei, nei, jeg har ikke lyst til det. Når du treffer meg, så kan du låne den til meg, så kan vi henge ut. Få se det bære og smil da. Wow. Absolutt levert. Hani? Ja, jeg hadde da en lærer som var veldig opptatt, en gymlærer som var veldig opptatt at vi skulle føle oss trygge, og at vi skulle være tøffe på gata. Så da lærte hun hele klassen min jiu-jitsu. Og dette holdt vi på et helt skoleår. Ja, takk skal dere ha til de to som var enige. Og hvis dere kan beltfargen, da, så kommer jeg meg til nivå 2. Veldig tøff! Ja. Lars, du synes ja, du har med deg en hund eller noe? Nei, altså, det var fordi at det gikk litt fort i svingene. Men det tøffeste for meg er å være inderlig. Ja. Og kjærlig å vise en på en måte kjærlighet til andre. Og Olli Wermskog, det er ikke alle som vet det, men han ble jeg kjent med på videregående. Og vi har kjent hverandre veldig lenge. Og det er sjeldent jeg liksom har sagt hva jeg føler for deg på en ordentlig måte. Så jeg har laget et kort som jeg, der jeg sier hvor fin jeg synes du er, som jeg har tenkt å levere til deg en inderlig gave. Ja. Det gikk litt kjapt, så jeg må ha med bag, liksom. Skal jeg bare... Her er det. Ja, så... Nå er det... Hva er det står her da? Norgesmester i karate står det der. Ja. Nordiskmester står det der. Ja. Jeg har en liten bok jeg driver og leser på for å forstå verden litt bedre. Ja, ja. 2 sekunder, jeg skal bare ta på meg brillene her sånn at jeg ser litt bedre. Skal jeg finne det? Skal vi se her, ja, det var den. Ja, nei, Gud, er det ikke ekte? Greier jeg har her, liksom. Ja, her er det. Så her, Olli, er det kortet. Ja, en venn. Det var bra. Det var bra. Ja, kan vi se. Kjære Olli, jeg setter veldig pris på vårt vennskap. Du er lojal, snill, morsom og en fryd å henge rundt. Du vil alltid være en av mine nærmeste med signatur. Det setter jeg pris på. Er det signatur med etternavn? Ja, ja, la oss. Ja, men det er koselig. Hei, hei.
Ja, fint. Ok, da har vi videre. Ja, det jeg tok med, jeg har nettopp hatt opppussing i hjemmet, og det var siste opppussingen. Nå skal det bli sånn, her skal jeg bo for alltid. Der har jeg et lite treningssenter som jeg skal begynne å trene på. Så jeg har kjøpt en sånn sykkel i eik, eller sånn fake eik. Okay. Så den har jeg, og så på den nettsiden da, så bare skulle jeg ha noen hantler eller noen manualer å trene med. Så jeg bare klikket meg inn på, så ikke helt på de. Og så kom de i posten. For det første var det bare opp til 8 kilo. Men sånn som de så ut, det var veldig spesielt. For dette er ikke kettlebells. Det er ikke manualer som vanlige. Det er et rack med pungsekker. Og her har du da forskjellige varianter av pungsekker. Du har den steriliserte pungsekken. Den skal ikke brukes til så mye. Så har du den litt sånn prepubertale pungsekken. Før du går ned på de litt mer kjøttfulle pungsekkene. Så jeg liker jo veldig godt å trene med disse, for de gjør jo det ganske tøff. Så jeg står i kontoret mitt, reiser meg opp, og så begynner jeg å gønne på. Holder de kanskje der, og kjører den greien. Ja. Ja. Og så når du er ferdig med å trene, så blir du vanlig igjen. Da er du tilbake. Det er bare å ha det øyeblikket, for du får endorfiner i hjernen av å se hvordan du blir til slutt. Herre Jesus. Det var liksom aldri tøft på noe tidspunkt. Men det var, og morsomt det fortsatt er gjort, og det var i det hele tatt. Jeg syns jo på en måte at Lars, hvis vi skal begynne der, så har du jo med utrolig tøffe ting, og du har med svart belte og alt sånt. Men oppgaven var jo å være tøff. Jeg er helt enig i det, tankegangen din, at det er jo litt tøft å kunne snakke om følelser, men jeg syns jo at du hadde alt, og så kom det brevet, ble for klissete, rett ned på 1 poeng. Sorry, altså. Ja. Du skulle bare stått i det, altså. Du er tøff på ordentlig. Svart belte, du kan ikke krangle med det. Og så tror jeg gulltann rett og slett kommer 2 poeng. Kari, flott spikkeri. Jeg syns ikke du ble kjempetøff av han. Men du er sikkert blitt herdet, og jeg er glad på dine vegne. Men det blir 3 poeng der. Det du nå sier at gult belte i jiu-jitsu kommer til å knuse det svarte? Hani, i utgangspunktet, gult belte, det er ikke noe tøft. Men å ta med seg gult belte, når du vet at det sitter en ved siden av deg som har svart belte i karate, det er såpalt ballsy at det syns jeg er 4 poeng. Det betyr at Vidar stikker med 5 poeng for innsats. Veldig bra! Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Ja, skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir din oppgave å klikke her.